De siste 10 årene så har vi mistet veldig mye naturmangfold langs kystene våre. Mange spør seg om vi kan fortsette å bruke kysten sånn som vi gjør i dag. Og det går kanskje ikke så godt i lengda, for det vi ser er at kysten vår bygges ned bit for bit. Du ser havoverflaten, men du ser ikke hva som skjer under. Men vi som forskere ser at det skjer store endringer. Center for Coastal Research er et forskningssenter på Universitetet i Agder. Men vi har partnere fra Havforskningsinstituttet, GRID Arendal og NIVA, som alle jobber sammen på dette senteret. Vi fokuserer hovedsakelig i kystområdene i Skagerrak, men jobber egentlig i store deler av Nord-Atlanteren. CCR har et ganske bredt nedslagsfelt og jobber med mange arter. Vi jobber med alt fra plankton og tang og tare, mikroorganismer, sopp, stillehavsøsters, fisk, skalldyr. Så det er veldig mange arter og funksjoner vi jobber med for å forstå disse driverne bak endringene i kystsystemene våre. Jeg forsker på det som heter bløtbunnsøkologi. Altså som er dyrelivet på havbunnen, på bløtbunn eller sedimenter. Der er det jo et veldig mangfoldig dyreliv. Vi har gjerne en liten sånn kloss av havbunnen. Har vi gjerne mange titalls arter, kanskje opp til nesten 100 arter på 0,1 kvadratmeter. Og det gjør at denne faunasammensetningen den reflekterer miljøforholdene. Det finnes jo rom for naturlige svingninger i havet. Men det Center for Coastal Research er med på, det er å skille disse naturlige svingningene fra de menneskeskapte. Og hvis vi skal klare det, så må man ha gode data. Og lange tidsserier eller andre gode data vil jo gjøre det mulig å skille naturlige svingninger fra menneskeskapte endringer. Det er altså en sånn strandnot. En not som man trekker mellom 2 punkter på land, og som er veldig fin maskevidde, så den samler liksom alt som lever der av småfisk da, eller større fisk. Så det er en veldig fin måte å få et overblikk over hele økosystemet på grunt vann. Agder har jo vi fulgt tett i mange år, og der er det sånn at temperaturen har jo økt, og fiskeriene og bruken av kysten har økt kraftig de siste 10 årene. Klimaet har ført til at vi har fått nye arter her, og arter som liker varmere vann har blitt vanligere, og arter som liker kaldere vann har forsvunnet. Det er ganske tydelige signaler. Disse klassiske kaldtvannsartene da, som torsk og sei, og til dels noen andre torskefisk. Det er blitt færre av de, og det ser ut som de ikke vokser fullt så bra som det de gjorde før. Da. Samtidig så er fiskeriet den viktigste driveren på toppen her, som tar ut kanskje alt for mye. I tillegg så finnes kanskje mer enn 50% av Norges befolkning mellom svenskegrensen og Stavanger. Så området er jo hardt belastet av mennesker. Mange som ønsker å bruke ulike deler av kysten vår. Sånn at det er viktig å vite hvordan de påvirker havet. Hva er det som gjør at et område endres? En må vite, er det denne brukeren som endrer det, eller er det en naturlig svingning? Vi synes dette er veldig viktig, for havbunnen det er faktisk verdens største overflate. Altså mesteparten av jorda er dekket av vann, og i havet så er mesteparten av havbunnen dette her som heter bløtbunn. Det er i ferd med å bli en internasjonal enighet om at kysten og havet trenger ganske store områder som får være helt i fred. Vi trenger fisk, og vi trenger alle artene, og vi trenger også det levende leveområdet til fiskene for å ha et sunt og friskt hav. En intakt natur er liksom immunforsvaret til naturen. Den er motstandsdyktig mot endringer. Hvis den mister noen arter, hvis noen arter tas vekk, så reduseres dette immunforsvaret, og naturen er mer sårbar mot endringer. Og vi må prøve å forstå hvor viktig og hvordan dette virker, for å se klart hva som er menneskeskapt og hva som er naturlige svingninger.